Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Altenstein. I dag er det torsdag, og i morgen er det fredag. Jeg ser frem til det. Nå begynner det å bli helg. De kan vite at dette der er med og helg. Det er en flott ting for veka. Nå har jeg stått litt her i dag, stått og studert, tenkt litt og sett bare på ren utsikt og trafikk. Det jeg tenkte vi skal gjøre nå, i dag, jeg har gjort klar 15. Fordi vi skal begynne litt med det der å komme i gang med jordbruksbiten. Jeg har sett meg ut et jorde som vi skal reise til å se på nå i dag. Det er et lite jorde, bare for en mjuk oppstart. Det er jorde nummer 15. Så jeg driver og sett litt på hvordan jeg skal komme meg opp til nøyaktig jorde nummer 15. Men det ser ut til å være ganske easy business, for det ser ut til at vi må kjøre bort til butikken, og så må vi ta en veg opp der, og så kommer vi til en slik traktorveg inn til høyre, og så skal vi bort gjennom der. Jeg har med å sjekke ut på forholdene i dag om det er noe der, og det har egentlig vært noe der, men det sto at det er harvested. Så det vil da tilsi at vi kan bare kjøre opp, kjøpe jorda, så kan vi sette plogen i bakken. Jeg ser det er oppover der disse andre biler at den kjører, det er den retningen vi må for å kunne komme oss opp dit. Der er det jo faktisk en plass jeg ikke har kjørt enda, det der og der og der. Så det er jo positivt, for da får vi tak inn alt det som er nytt her på Altenstein. For inn her siste gang, så det eneste du oppnådde når du kjørte her, det var at du kom inn i noen bakholder, og så var det veldig lett å sette seg fast. Men som dere ser her nå, helt annet business. Her er det faktisk som har vatten, og her var det jo fint. Bru som jeg skal over da. Nei, det er den. Han ser, Altenstein, hvis det er lenge siden du har spilt på det, du ikke har prøvd det etter oppdateringer, så jeg råder ikke han på det sterkeste til å eventuelt laste ned på ny, og prøve det en gang til, altså. For her er det vært helt annerledes. Her er jorde nummer 15, ja, på høyre hånd, det er bare et lite jorde. Her var det jo faktisk ganske mye skog med. Det her er det muligheter, her hos oss på Altenstein. Vi eier jo jorde nummer 16 der da, men det blir et annet jorde, det skal jeg sjekke ut etterpå. Men jeg tror det er 15 000, perfekt for oss. Vi skal reise bort og se på det jorde nummer 16. Det er rett bortpå der, det ser ut som det har noe på da. Genialt. Det er flott, jeg liker det. Men det er hovedsakelig da, til at jeg gjør det slik her i dag, som jeg nå gjør, er på grunn til det at jeg vil bare komme i gang med jordbruk. Skal vi se, dette var ikke vendeplog, nei. Det er den eneste tingen som er litt minus da, at jeg ikke har vendeplog, men det går bra. Vi klarer fint med å kjøre lel, uten hvis jeg klarer å unngå å kjøre i busskuten. Skal vi se her da. Vi får vel ta litt utenfor Cabview i fysten, bare til å bli kjent med den plogen der. Og dette her blir ikke ferdig jobben da, så vi er ferdig nesten med en gang. Og noe som dere ser, 15 bruker jo ikke tid på dette her. Dette her er jo bare rett og slett småarbeid for dem. Så dette går bra. Det eneste som tar litt tid er å rygge opp alt da. Men det var jo slik det ble gjort før. Hadde du ikke vendeplog og slike ting, så var det å rygge opp da, og passe på at du traff pløyeføret nedåt. Så vi skal prøve å holde det så realistisk til tidsepoka som var da. Og så er det jo, som jeg har sagt, vi er ikke rike bønder. Vi har bare det vi trenger i penger. Så vi har jo ikke muligheten til å lesse ut digre summer om gangen. Nå er vi jo ned på 494 000, så vi må tenke på inntekt. Neste gang jeg skal ha en slik revisit-greier, da tenkte jeg på det at da skal jeg faktisk gå inn for å spille med det utstyret jeg har ifra oppstart, hvis vi ikke skal ha en slik der at vi skal bruke gammelt utstyr neste gang med. Det vet jeg ikke enda, jeg har ikke planlagt noe ting på grunn til at vi er såpass langt frem i, enn vi er
såpass kort. Nei, nei, det var det jeg skulle si. Det er langt att enda til vi eventuelt har har muligheten til å tenke på neste serie, så det blir langt fram. Det var slik jeg mente det. Ikke slik jeg sa det, for jeg sa det bare fryktelig dumt. Så alt med måte. Skal vi se, så kanskje vi skal ta litt Cabview nå da. Sjekke at jeg får til det med rettikt. Så har jeg jo spurt ikke han angående dette med hva de ikke vil se ved siden til, og altså mange skrev bonde, og mange skrev at skogsdrift. Så det jeg tror jeg kommer til å gjøre, bare for å holde alle helt fornøyde under den, den serien her, så tror jeg faktisk at jeg kommer til å dele det opp litt. Nå i starten så kommer jeg til å være bonden frem til episode, ja, hva skal vi si da? Ja, lett å si 12 da. Og så når man kommer frem til episode 12, så begynner vi med litt slik smått skogsdrift inni alle andre oppgaver som vi har. For selv om vi har kommet til episode 12, så er det ikke dermed sagt at vi er ferdige med å være bonde. Må jo høste inn. Det vi skal være veldig flinke til fremover nå er jo å følge med på alle gjødselstegene. Det er jo noe som for meg i hvert fall nå er en ting jeg vil ha på stell, at det er funksjonabelt og at ikke jeg har glemt noe. Få mest mulig ut av ting, kjøre ned, få det inn, og så når vi begynner å måtte trenge inn litt peng hvis det begynner å røyne på, så får vi ta inn en cella undo, så vi kan få kjøpt inn det vi trenger. For det blir jo litt mulig å kjøpe inn her når vi skal til med skogsdrifta. Det blir ikke mye, fordi her skal vi tilbake satt på god gammeldags bondeskogsdrift. Så her er det ikke høgstmaskin som skal gå. Her er det mø, motorsag, traktor og en vinsj. Det er liksom det som er hovedsakelig til det vi skal gjøre da. Så det tror jeg kan faktisk bli ganske morosamt. Jeg tror i hvert fall at vi skal kunne få mange timer med moro der. Og så får vi inn dette her, fordi det er mange som vil se den bondebiten. At det er pløyer, herver, sett, sår ting, høster, selv, ja. Det som er å være en god gammeldags bonde da. Så jeg har i hvert fall, jeg selv da, personlig har veldig store forhåpninger med at denne serien her faktisk blir spilt inn på en måte som alle er fornøyde med da. Skal vi se her. Ja da. Dette her går jo som smurt. Jeg tenkte da at jeg skal prøve å få delt opp i et par segment i dag, så det jeg tenkte vi skal gjøre nå, at vi skal pløye ferdigt. Dere skal få være med på pløyinga opp til 10 minutter. Så når jeg har gjort det, så skal jeg pløye ferdigt offscreen. Og så, når jeg har gjort det, så skal vi ta fram herv, og så skal vi få herva. Slik at det jordet her er faktisk klart for å ta imot frø, og jeg er litt usikker enda på hva jeg kommer til å sette opp i her, men jeg driver og tenker litt rundt ramma på kanskje å ta inn litt helm oppe her, altså vete, slik at vi kan reise opp hit og drive med litt helmstyr. Og det som er hovedgrunnen til at jeg vil ha helm opp hit, er det at jeg da har jeg muligheten til og bunte oppe her, at vi bruker bunt, slik at det blir ordentlig slik da. Skal vi se her. Ja da, vi ligger bra an enda, det er vel. Vi pløgger det fort altså, men det er veldig mye på grunn til traktoren. Traktoren vi bruker nå er jo generelt faktisk ganske kraftig. Jeg har faktisk ikke vært borte at han har sletet enda, oi. Så det har vært veldig bra hittentes. Så har jeg fått spørsmål om et par mods som jeg kan ta inn det. Det er ikke traktor, ingenting. Det har litt med spillets måte det fungerer på. Så det jeg kommer til å opplyse om nå, at en til da episode uten fremme gjennom, jeg er usikker på hvem til deg, men det er ikke så lenge før vi kommer til å se det, så kommer jeg til å ta inn drive control her på våres serier i denne her på Games of Thor. Drive Control, den fungerer veldig lett. Den er basert på at du kan aktivere og deaktivere firestrekk som du vil på traktoren selv. Du kan aktivere sperrer og slike ting. Også har vi muligheten for å bruke vennegir.
Det som er da, at da blir det ikke slik stop and go motion. Da blir det da at når jeg trør på bremsepedalen min, så er den, da er den en brems. Fordi jeg har to pedaler på Cytec ratt- og pedalsettet mitt. De to pedalene fungerer ganske så likt, faktisk. Gassen, den gir jo gass fremover. Når jeg skal bremse, så bruker jeg andre pedalen, og det er da til jeg bremser opp til et visst nivå, så begynner den å fungere som en revers. Og det gjør da til det at jeg kan bruke, som jeg sa, det blir som et vendegir. Og det som er da, at bremsepedalen min, det blir en brems. Gasspedalen min, det blir en gasspedal, for både med fremover og bakover. Så jeg skal høre på det og ta inn det, fordi at jeg har fått veldig mye spørsmål angående gearbox add-on med. Men det vil ikke fungere slik jeg vil at det skal fungere på det ratt- og pedalsettet her. Hadde jeg hatt for eksempel G720 til Logitech, så hadde det fungert, for der har du girstang. Så der kunne jeg programmert opp ratt- og pedalsettet mitt og fungerer akkurat slik som jeg selv vil. Så jeg skal se litt om jeg kommer til å kjøpe meg en slik der gearbox add-on-sak her. Altså at jeg har en girstang ved siden av alt det andre jeg har her. For har jeg det, da kan jeg ta inn gearbox add-on da. Slik at alle får se det de vil. Og det er ganske kult, den gearbox add-on, for jeg vet ikke om det er mange som har tenkt over det, men det endrer mye på lyd på traktor og alt, så det kan være kult. Men nå sitter jeg og prater. Det er 10 minutter gått. Jeg skal ta det vesle som jeg har hatt her. Så skal jeg få kjørt ned plogen og hente en herv. Og så sjåes mot det her at etterpå når vi skal begynne å herve. Og det er jo faktisk utrolig fort gjort. Så da sjåes vi om et sekund. Sånn. Da har vi fått børest å hente oss herv. Denne synes jeg var veldig fin, så jeg gikk for den. Passet fint til traktoren, og så ikke en for brei, fordi det var jo noe vi pratet med Rikan om her, at breie utstyr her på Altenstein, det var ikke noe suksess på grunn til å, ja, det er ikke brei veg her på Altenstein. Så når jeg tar inn breit utstyr, så sliter jeg. Jeg sliter jo bare med seg såmaskinen uten mine, for det er ikke nok plass for meg og bilappen til å møtes. Så det er faktisk et problem, altså. Men vi får ta det som det er, som jeg har sagt flere ganger. Vi skal jo spille litt tidsrettikt, og da er det ikke så farlig. For da behøver vi ikke drive og gønne inn stort og tungt og breit og hele den der raklet der. Så jeg koser meg skikkelig med tidsepoka som jeg driver og går gjennom her nå. Jeg har drevet og tenkt litt på dette her med det vi gjør nå. Marion Revisit med eldre kjøretøy. Det er veldig mange som har spurt rundt dette her med eldre kjøretøy og ja, den der buska der. Altså, jeg skjønner ikke hvorfor den er hard. Det er bare en liten ting, det er jo ikke en kvist. Så det er mange som har spurt om jeg kan fortelle litt til det jeg vet at det er blant innenfor dette her da. Så det har jeg tenkt kanskje at jeg skal begynne med, fordi at det er mange som er interessert i å vite litt eldre utstyr, liksom, ja, oppstandelse, ikke bare det, men var det noe som var bedre enn annet, var det noe som var tilberegnet mer deg med litt mer peng, og ja. Det er mye slik, så det kan hende slik smått innimellom at jeg, når vi driver og gjør slikt arbeid som jeg gjør nå, at jeg setter meg ned og tar meg faktisk tida til å prate litt og fortelle litt rundt om i hvert fall det jeg vet da. Og er det noe jeg vet selv at jeg er usikker på, så kommer jeg til å gå gjennom og søke det opp før en eventuelt spiller inn episode. Slik at jeg faktisk har noe håndfast da, som jeg kan fortelle om akkurat det som skal være fortelt der og da. Hvis det ga mening, og det tror jeg nok at det gjorde. Nå er vi så godt så ferdige her. Det eneste vi har at, å gjøre bort de her etterpå da, det er at vi skal bort og så bare se på det jordet som vi fant ut at jeg eier her. Det var jeg ikke klar over at jeg hadde før jeg nå skulle hit og arbeide med den jorda her. Og så er det en liten ting til. Vi har jo litt naboer her. Vi har vært spurt om vi har mulighet til å være med og hjelpe deg litt. Så det kan nok hende at vi kommer til å gjøre. Hvis det blir slik, så kommer vi til å ta innføring i hvem og hvorfor. Og ja, de kan merke det den dagen den eventuelt episoden der dukker opp. Jeg har jo spurt ikke med om de kan synes det var greit, om vi gjorde det. Og det jeg fikk veldig mye til svar i starten var om jeg hadde sett på en YouTuber.
når jeg la fram det forslaget der, da. Men jeg gikk inn og så, jeg har faktisk ikke følt med, jeg har ikke, faktisk ikke fått med meg at den eksisterer, så det er jo litt beklagelig også for mine andre i Farming Simulator her på YouTube, da. Men det som var spørsmålet om jeg hadde sett på, det var en som heter Simulate Game. Først så fant jeg ikke ut hva folk egentlig pratet om, for jeg drev og skrev Simulate, det er jo game og drev og så. Men så fant jeg jo ut etter slutt at det var Simulate Game. For det blir jo på en måte Simulate, da. Så der så jeg jo det at han har, at han lager litt fortellinger i serien sine. Så det jeg lurer litt på, jeg tror kanskje folk trodde at jeg hadde sett på han og brukte hans ideer inn i mitt spill, men enn inn i mine serier, men det har jeg faktisk ikke gjort. Jeg pratet med en senest i, her om dagen, angående et av dere der. Sanningen fra Mises side da, er at jeg går ikke inn på YouTube for å se på andre Farming Simulator-videoer, men det er på grunn av det at jeg vil ikke kopiere noen andre sitt innhold. Så jeg vil prøve det at, altså noen ganger så blir det sikkert det at jeg treffer det samme som deg, fordi jeg sitter jo med mye rare ideer over hvordan jeg vil gjøre ting. Og det er sikkert mange andre med som tenker slik som meg, og det er sikkert mange andre raringer med her som er like rar som meg. Regner jeg med. Men, så derfor så prøver jeg å holde originaliteten i min serie da. Så det, er det noe som dukker opp, så er det da faktisk ren tilfeldighet. Jeg har sagt det med, jeg følger en YouTuber fast i da, som har med Farming Simulator å gjøre. Jeg ser ikke på videoen hans, jeg ser på grunnen til at jeg følger han, er at han er veldig flink når det gjelder forklaring til diverse ting, altså hvis det blir sleppt en ny DLC, eller om det er noen ny informasjon rundt Farming Simulator 19, eller ja, egentlig slik informasjonsbasis da. Så det er grunnen til hvorfor jeg følger med på han. Han har jo vært lenge, og jeg tror de fleste vet hvem han er. Han heter Daggerwin. Han følger jeg, og jeg følger han for informasjonsbiten. Ikke for noe annet enn det da. Skal vi se her. Dette tok jo ikke 10 minutter i gang. Ja, men det er bra. Ja, nei, du. Nå holdt jeg på å glemme at vi skulle jo borti her. Vi skulle sjekke ut det jule nummer 16. Her kom regnet, ja. Ja, men det var som bestilt det der da. For jeg hadde jo satt og tenkte på det at nei. Ikke kom regn nå, vær så snill. Her er det tillaget bra. Hus og... Er dette her noe som tilgjører oss, eller er det noen andre? Hva er businessen med det her? Snort. Her, vet du, er jule nummer 16. Nå kan ta og gå litt ut i regnet. Her har vi mais. Så her kan vi da høste inn mais. Dette jule her tilgjører jo noen andre. Som jeg har klart å ødelegge litt på, sier jeg. Jeg skal ta kontakt til han som eier det jule, og så får sagt ifra at... Beklager. Så kan du kjøre ned... Nei! Hvorfor har jeg kjørt rundt da? Jeg kunne bare kjøre opp her. Ja, ja. Men jeg synes det er ordentlig å kunne variere turene mine litt, så jeg kommer ikke til å gjøre om noe på det. Og her, hva som foregår her egentlig? Er det noe spesielt, eller? Det er faktisk bare et redskapsskur. Ja, ja. Jeg må få prøve å finne ut hvem som eier dette der da. Kanskje det er noe vi kunne ha leid? Leid mot å rydde litt her? Det hadde vært ordentlig hvis vi hadde kunnet leid og så rydde opp. For eksempel felt busskutten, fått kjørt en kvistkutter eller noe. Ja, fått kjørt, rydda, kjørt det over kanskje med en beitepusser eller noe. Jeg skal sjekke ut dette etter neste innehavende episode, så kan det faktisk hende at lørdagsepisoden blir basert på at vi skal rydde opp og ordne litt opp her. Vi ser han hva som skjer. Så det jeg tenkte nå, bare for å ha gjort det, så slipper vi å dra dette ut så veldig mye mer enn det vi har gjort, så kan vi faktisk ta oss og reise ned på gården, og så kan vi ta og sette fra oss herven, og så kan vi ta med oss såmaskinen, så kan vi reise opp, og så kan vi så bort på der. Og det jeg lurer litt på, jeg skal ta oss og sjekke ut, men nå er det jo ganske likt mye til den skal høste inn.
Men jeg skal ta en liten titt, og så skal jeg se. Og da forteller jeg hvor vi skal sette når vi har kommet opp dit. Da. Om det er, ja, om det er vanlig såing, eller om det skal potte et, eller hvor det nå blir. Jeg er veldig usikker. Jeg har ikke fått lagt noen plan på det akkurat enda. Men det som er, jeg har veldig lyst til å kjøre potet her, men jeg har ikke noe mod som gjør til det at jeg kan få få det til å se gammeldags ut. Det er det som er problemet mitt. Så vi får se. Kan hende jeg tek potet litt senere, at jeg ikke tek det akkurat, akkurat nå da. Så da skal jeg ta og tenke litt og fundere, og så se oss oppe der om ett sekund. Sånn. Det jeg tenkte jeg omtrent aldri har brukt, det er oilseed radish. Altså reddik blir det da, oljefru reddik. Det har jeg omtrent aldri brukt, enn jeg har faktisk aldri brukt det før. Dette er jo egentlig noe som blir dyrket der det er veldig temperatur, liksom i en veldig bra temperatursone da. Så det driver med det mest nede i Sør-Asia og slik faktisk. Men det kan like så godt plantes her. Det blir brukt som både med grønnsak og medisinplanter, faktisk. Og det som blir brukt mest da, som medisin og faktisk til kosmetikk, er svart reddik. Så du har for eksempel, du har to typer tånd. Du har den som jeg driver med nå, den er rau, og så har du den svarte en. Den vet jeg faktisk ikke navnet på, så det kan jeg ikke fortelle at jeg kan noe særlig ut til ko. Så hvorfor ikke? Vi kan prøve dette. Jeg synes det er litt artig å prøve litt forskjellig, at vi ikke hele tiden går opp at vår eget fotspor. Så da skal vi egentlig bare sette i gang. Skal vi se her, jeg må få en litt annen kameravinkel ut og gå. Der, nei. Det var der, jeg mente. Så det skal bli artig å se innhøstningen til dette her. Og så blir det i hvert fall artig å se hvor vi faktisk får at på det. Altså hvor vi får at for når vi skal selge innhøstningen til det. Så jeg tror kanskje første del til dette her kommer til å bli rett og slett at vi kjørt rett på salg. Tror jeg. Jeg er ikke sikker enda, jeg har ikke bestemt meg. Men vi får se, men jeg har litt lyst til bare for å se på inntektene kilder vi kan forventes da. For det er jo, som jeg har sagt, det er jo en viktig bit at vi får inntekt som vi kan belage oss på at det faktisk gir oss levebrød, da. Og ikke minst så vi lytter jo hjelpe til med å passe på at alle som trenger det de trenger her på Altenstein, til å vite og alt, at de får det de skal ha inn. Så de får ordne det de skal. Vi gjør det til brød og nå har jo vete har jo et veldig stort spekter på hvor det blir brukt det, så vete det finner du i brød og ja, alkohol til enkelte slag, som øl for eksempel. Så derfor så lykker vi å passe på akkurat det med vete. Går det akkurat? Det gjorde det jeg med. Så, nei, alright å drive litt med dette her, jeg synes det er fryktelig morosant. Også i hvert fall dette her når vi prøver litt forskjellige ting og så håper jeg at jeg ikke har sett pris på forklaringen da, som jeg gir ut ifra hvor jeg eventuelt sår, og hvorfor jeg gjør det, og så videre og videre. Skal vi se, der ga regnet seg, det vi var egentlig som planlagt. Så det vi skal gjøre på innehavene neste episode, det første vi gjør. Bare da at vi må passe på gjødslinga våre oppe her, det er jo alfa og omega, at det blir holdt rettikt. Som jeg får gutt ut av dette, for jeg vil ha mest mulig til den første sådningen vår her, så jeg får se, som sagt, inntektsgrunnlaget vi kan forvente oss til oil reddish, eller oljefru reddik. Det jeg egentlig kan bare begynne å si er reddik, så forstår du ikke hva jeg mener, sikkert. Og så slipper jeg å drive oss og surre. Det er vel det mest viktigste, at jeg ikke surrer. Jeg er flink til det. Skal vi se her. Dette her var veldig fort gjort, så jeg så for meg at det kom til å ta litt lengre tid, men det gjorde det ikke lel. Nå skal vi jo begynne å kjøre rett opp og ned, nå er det jo ikke noe mer yttering vi bør ta her, for nå har vi jo tak yttering så det held. Så da kan vi egentlig bare begynne å komme ned hit og løfte opp og snu oss rundt. Jeg liker denne gamle Massey Ferguson såmaskinen, jeg likte den mye bedre enn den John Deere såmaskinen vi tok inn først. Altså, ikke misforstå meg, den var bra den, altså. Men hun var så svær.
Jeg sleit jo med å få med meg over diverse brukar, og enkelte brukar fikk jo faktisk ikke over, for det da hanget meg fast. Vi huksa jo hva som skjedde på episode 1, hva det var det, ja. Da klarte jeg jo virkelig å delke det til, så da klarte jeg jo faktisk å sette den fast. Så, men det har jeg ikke fått med den her enda, fordi at jeg løfter den jo opp. Han er jo oppe på trepunkten bak, så den henger ikke nede, så derfor så hjulytene er mer fritt. Det er ikke noe å tenke på at han denger borti litt her og litt der. Da er dette her vel faktisk så godt som gjort det. Nå har vi med at jeg liter stripe opp, så er vi ferdige. Jeg har ikke følt med noe særlig på tid nå, på hvordan tida våre ligger an, men hvis vi har litt tid til overs, så tenkte jeg da at vi skal ta oss og reise ned på gården. Og når vi har kommet ned dit, så skal vi ta oss og få gitt kjuden våre mer helm, for det begynner så godt å bli tomt, og det er jo lettvint arbeid. Enten kan vi ta Renon, eller så kan vi bruke MB-trøkken, eller Massin. Vi ser hvor vi finner ut når vi kommer ned. Det har vi faktisk tida til, men skal vi ha litt tid til at vi får gjort mesteparten på det, så lurer jeg på om jeg skal ta oss og kjøre ned igjen til gården. Offscreen og få parkert traktoren, og så skal jeg finne fram den traktoren jeg synes er grei å bruke til dagens formål inni oss kjuden, og så skal vi gjøre ferdig det. Så da jeg gjør det, og så ser oss med om ett sekund. Sånn, da ble det Massin som fikk løp til å bli den dedikerte til å ta jobben her nå. Jeg håper at dette her skal gå innenfor greit, at det ikke skal bli noen problemer med at han humper og dumper, og at de mister den øverste bunten, for jeg har lyst til at dette her skal gå bra nå, uten at jeg klarer oss å få til noe tull. Så vi får bare kjøre sakte og rolig. Vi har det ikke travelt. Vi må se her. Oi da. Jeg tenkte litt rundt dette her med ønsketraktorer. Nå er jo Massin, det er jo en ønsketraktor. Den der andre med, den... Oi, det var ikke lenger inne i skuen, nei. Renon, det med en ønsketraktor. Så for at alle skal bli fornøyde, og at ting skal være greit, så lurer jeg på det at vi tek ankort fjøsdel med kor traktor, at det nå i dag tek med fjøsdel med Massin. Neste fjøsdelat, det tek vi med... Oi, asså, ja. Bomma, jeg. Neste fjøsdel, det tek vi med Renon. Da tror jeg faktisk at jeg klarer å få ordnet det slik at alle får sett deg i traktoraten de vil. Jeg har med fått... det er noen som har lyst til å se den der MTZ-traktoren. Så den skal jeg prøve å få lurt inn. Jeg har ikke helt bestemt meg for hvordan jeg skal ta den inn enda, men han kommer. Så til dere som har pratet om den, ta det helt med ro. Det kan faktisk den kommer, kan hende at den kommer fortere enn dere regner med. Så det er ingen fare. Så det er en ting vi skal ha gjort. Hvor mye strå har det nå? Der var det faktisk fullt, men jeg så på det nå. Det la jeg ikke merke til i sted. Det begynner å bli lite med vatten, så spørs om jeg skal ta oss og parkere Massin vår, og så rende opp etter den rennånd, og så få gjetta i vatten, slik at det ikke er tystet i helg. Det trenger vi jo ikke ta inn her, det er jo ute. Så jeg skal komme meg opp etter rennånd, jeg. Sånn, da er vi i gang med å få gjetta i vatten. Jeg lurer på, det kommer til å gå mye, vet du. Så må vi se her. Det gjør det faktisk, men vi prøver å få det opp til grønt, så det blir en tur til, og så når vi har fått det opp på grønt, så får det være, og så kan vi ta det inn på neste fjøsdelat, så får vi få gitt deg ordentlig med vatten med. Jeg vil prøve å komme dit at de har nok vatten for x antall dager, og at de har nok mat for x antall dager. For det... da slipper vi dette at vi må faktisk binde oss opp til å være i fjøset nesten hver episode. Og så drev vi og tenkte litt på å prøve å få inn en gammel slik lastebærersak, holdt jeg på å si, altså slik mini-laster. Men jeg har tenkt litt på det, og jeg tenker som så at vi går for å forholde oss til traktorbruk, tror jeg. Vi har ikke behov for å ha inn mer slik dildal-utstyr, så får vi gjerne brukt traktoraten mer med. I de diverse respekterte bondeoppgavene, altså det som er det å være bonder da. Så jeg ser heller han før med det, fordi jeg har søkt litt tilbakesatt i tid, og vi skal jo være
En bonde som ikke har mye peng, men skal være en vanlig, normal bonde. Og det var ikke så fælt mange på den tida som hadde tilgang til å kunne faktisk kjøpe seg slekt utstyr på den tida der. Så derfor så, ettersom vi er da den bonden som ikke har alt i peng, så får vi da heller være den bonden som tek utnyttet av den har. Jeg tror det er noe folk vil faktisk bli mer fornøyd med utfallet av episoden enn serien med, når vi gjør det på den måten der. Skal vi se her da. Der. Hvor mye blir det etter den fyllingen her, tror jeg. Ja, det ser faktisk ut som jeg klarer å komme oss på grunnmerkingen. Yes, det gjorde vi. Ja, men det er bra, fordi at det er det som er hovedsakelig da, at traktoren her, Rennon, han kan bare få stå. Han trenger ikke vi parker oss bort. Vi har bruk for natt i nærmeste fremtid, så den kan bare få stå. Oi, Mø har virkelig raset gjennom tida i dag. Jeg beklager meg, jeg har ikke følt meg på klokkeslettet. Så nå ser jeg da at det er på tide å avrunde for i dag. Nå ser vi tilbake satt på Altenstein om Laudan. Vi får se hvordan oppgaven blir, men jeg har litt slik litt artigheter i bakhugget som jeg tror kanskje kommer til å bli det jeg gjør på denne episoden. Litt avbrekk fra alt annet, så tror jeg kanskje det er måten jeg kommer til å gjøre det fremover. At jeg finner på litt slik småtter litt her og litt der. Som vi gjør for å hjelpe naboaten og de vi bor med sammen her i Altenstein rundt oss. Så da tror jeg bare sier det slik at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!